Men jeg har jo ikke blitt hengt ut akkurat. For å beskytte identiteten sin. Som har kanskje ondskapsfulle hensikt. Det kan være konspirasjonsteorier, vaksinemotstandere. Hei der. Nett så at nabolaget ditt og Liverpool Supporters Club et fellesskap, finnes det sånne digitale fellesskap på nettet. Og det da vi kaller for online communities. Har du noen gang lurt på hva kiden din gjør når han alene på rommet sitt, og du går inn, og du ser bare google.com på PC-skjermen? Hvorfor stirrer han bare på skjermen, uten å gjøre noe? Kom igjen, vær ærlig. Jeg vet, og du vet. Gutten har syndet. Han har spilt Candy Crush og blitt med i Candy Crush Facebook-gruppa, som et eksempel på et online community. Folk med like interesser går i lag og danner online communities, der de diskuterer ting, spiller i lag og deler bilder. Og på samme måte som når du går til en restaurant, kino eller fotballbanen for å møte dine venner, møter folk online gjennom ulike digitale plattform. Når folk spiller i lag, så bruker de ofte Discord eller spillets kommunikasjonsverktøy for å kommunisere under spillingen. Så gaming kan absolutt være en sosial greie i dag. Online communities kan være bra på mange måter. Det kan være et nydelig verktøy for å sosialisere, lære og få nye kontakter, uansett hva du er interessert i. Det kan være gaming, strikking eller norske komikere. Så kan du fortsatt finne et online community som passer dine interesser. Det har blitt enklere enn noensinne å finne likesinnede folk med like interesse. Men dette kan være et sverd med to spisse ender. For det finnes en mørk side med online communities. Folk med ødeleggende, seksuelt voldelige og rasistiske holdninger kan også finne hverandre. Jeg heter Jan Kristoffer Andersen. Jeg tar en doktorgrad i kriminologi, så jeg har forsket på incels i litt over 3 år. Et av de største problemene med internett er at folk med veldig problematiske holdninger finner hverandre. Det kan være konspirasjonsteorier, vaksinemotstandere, rasister, nynazister. Man kan finne alle mulige holdninger på nett, og man kan finne alle mulige grupper på nett som promoterer problematiske holdninger. Og det er ikke noe vanskelig å joine de, for å si det sånn. All propaganda er tilgjengelig åpent på nettet, så man kan bare på den måten så ligger informasjonen veldig åpen. Og så kan de samles på ulike Discord-servere, Telegram-apper, alle mulige litt private grupper, hvor de kan samles og snakke litt fortrolig om hvor mye de hater den andre. Så internett har uten tvil gjort det mulig for problematiske aktører å samles mye lettere enn før. Noen plasser på internettet er som en buffet for hat. Betal med sjela di og forsyn deg så mye du vil. Så hvordan unngår man å falle hodet først ned i det nærmest uendelige svarte hullet? Generelt, for å ikke havne i negative miljøer på nettet, så er det jo bare å være litt kritisk. Så er det å spørre seg hvilke verdier man har, og hvilke verdier man ønsker å ha når man går inn i visse miljøer. Hva slags verdier er det de har, hva slags verdier er det du har? Kommer dette overens? For eksempel er det rasisme i dette miljøet, så kan man jo bare holde seg unna, eller prøve finne noe annet. Eller er det kvinnefiendtlige holdninger? Hvis du går inn i et miljø hvor problematiske holdninger er veldig tydelige og veldig vokale, så kan man fort bli assosiert med de samme holdningene hvis du ikke tar tydelig avstand. Og ved å ta tydelig avstand så må man nesten ikke være i miljøet, fordi det er umulig å skille mellom hvem som er hvem i visse forum, som regel. Det viktige for foreldre er å snakke med barna. Hva slags type nettsider er du på? Bare det å åpne dialog. Hvis barnet ditt åpner opp for at de er på visse nettsider som ikke nødvendigvis det kan virke støtende, eller du ønsker å bare shut down hele samtalen, så er ikke det veien å gå. Det blir det å prøve å ha en åpen dialog med barnet. Hva slags type nettside er det? Hva slags holdninger består det av? Hva slags verdier er det de promoterer? Og hvorfor er du der? Det er veldig viktig bare, hvorfor
Føler du at du tilhører dette miljøet? Da kan man ofte identifisere underliggende problematikk da, som barn har, eller unge har, rundt hvorfor de er i miljøet. Selvfølgelig, det er lett å si. Unge kan holde tilbake ganske mye, og det er ikke sånn det å skape åpen dialog og tillit blant ungdom og barn for foreldre. Det er lettere sagt enn gjort, men det er i hvert fall det å skape en viss tillit da, blant barn og foreldre, uten at det blir en sånn dømmende holdning. Også det å la barn utvikle, spesielt unge menn, unge gutter, utvikle måter å uttrykke seg på som ikke bare er tradisjonelt maskuline. Da. Man skal ikke tåle alt. Man skal kunne vise følelser, man skal kunne gråte, gi hverandre en klem, man skal kunne si at man er glad i hverandre. Kan gjøre veldig mye for unge menn spesielt. Det er mange forskjellige communities på nett. Noen er veldig åpne og gir veldig mye støtte. Så hvis man er i miljøer hvor det følelser kan uttrykkes på en positiv måte, så er det bare bra. Men hvis du ikke har lært å uttrykke disse følelsene på en positiv måte, både i real life og på nettet, så kan man bli tiltrukket av negative communities, hvor måten man uttrykker følelser på blir som for eksempel i incel-miljøet, at andre har skylda for at de er i den situasjonen de er. Hvis barn og unge mangler ferdigheter til å skape sosiale nettverk rundt seg i det virkelige liv, så er det lettere å falle inn i negative nettverk på nettet. For folk som faller utenfor det vanlige samfunnet, så vil de søke andre som har gjort det samme. Og da kan de skape miljøer hvor andre verdier verdsettes. Når man finner et miljø på utsida av det vanlige samfunnet, så kan man forsterke utenforskapen sin ved at man tar til seg den identiteten i større grad, fordi man har funnet fellesskap, men samtidig så dytter man vekk alle andre. Så hvis du da mister det fellesskapet du da er i, og hvis det fellesskapet er negativt, så står du jo på bar bakke, både fra det vanlige samfunnet og det negative miljøet på nettet. Mange vil jo vegre seg for å liksom gå ut av et sånt nettverk, hvis de da ikke har noen andre. Nettprofiler. En nettprofil er bare en profil som skal identifisere noen på internettet. Men informasjonen skrevet inn i en nettprofil trenger ikke å være 100% autentisk. For eksempel, så kan jeg gå inn på YouTube og lage en profil der, og skrive inn et fullstendig tilfeldig navn, men fortsatt være eieren av den profilen. I gaming så pleier folk ofte å bruke oppdikta og kule navn, sjelden sitt eget ekte navn. Men det finnes plattform der det er mye mer vanlig å bruke sitt eget ekte navn, og nesten en norm. Og i sånne plattform og lignende plattform som Facebook, så kan man fortsatt skrive inn tilfeldige navn og utgi seg for å være noen andre enn det egentlig er. Og dette kan potensielt være veldig farlig. Kan vi jo se at det finnes en del skadelig innhold på sosiale medier som kan være negativt når det gjelder både mental og fysisk helse. Og så ser vi at både i spill og på sosiale medier kan voksne som har kanskje ondskapsfulle hensikter, ta kontakt med barn ganske lett. Mange barn er ganske bevisste på dette på sosiale medier, men som vi ser jo i spill, så er det ikke alltid så lett å skjønne hvem som er bare en annen spiller som ønsker å ha det gøy, og hvem som er kanskje en voksen som ikke burde være det. På nettet så er det en rekke situasjoner som barn og unge kan komme i, hvor de kan utsettes for vold, trakassering. Altså det er ganske alvorlige angrep som kan komme, men vi må alltid balansere dette mot alt det morsomme og spennende som barn og unge opplever på nett. Og det gjør vi best ved å ha en løpende samtale om hva som er trygt, hva de opplever, og hvordan de kan være forsiktige i møte med andre, både i den fysiske verden og på nett. Foreldre kan hjelpe barn til å være smarte på nett ved å lære dem om personverninnstillinger, sitte sammen med dem og vise hvilke grep kan man ta for å beskytte identiteten sin, for eksempel. Noen ganger skiller vi kanskje litt mye mellom digital verden og fysisk verden. Det er de samme måtene å være sammen på, det er den samme etikken som gjelder. Og det er også de samme måtene vi kan støtte barna våre. Ved å trygge dem, ved å gi dem god selvfølelse, ved å støtte dem, ved å bygge tillit, både i den fysiske verden og den digitale, så støtter vi dem til å ha trygge og gode liv. Det finnes positive internettpersonligheter, men også negative. Du kan unngå negative nettprofiler ved å
legge litt merke til hvordan de får deg til å føle deg, da. Og da legge litt merke til om de er positive eller negative. Med for eksempel lagkamerater de spiller med. Hvis de hele tiden klager på dem og sier negative ting, liksom, så ville jeg prøvd å unngå det, og heller da sett på folk som fokuserer på det positive, da, og liksom ser det lyse kontra det mørke, liksom. Jeg har opplevd noen negative opplevelser gjennom streaming, men jeg har jo ikke blitt hengt ut akkurat av å streame sånn sett, da. Det er mer positive enn negative sider med det. Etter mange positive kommentarer så vil det jo eventuelt komme noen negative kommentarer, og det må du bare leve med. Sånn skjer, liksom. En måte foreldre kan hjelpe til med å unngå negative nettprofiler for barna sine, er ved å kanskje bli litt mer involvert, da. Se på det innholdet barna sine ser på, og legge merke til da om dette er en person de ville egentlig at skulle gi influens til barna sine, da. Kanskje søke opp navnet deres og se på noen videoer liksom, som de har laget, eller liksom legge merke til hva slags person dette her er. Ville du at barnet ditt skulle hengt med den personen her, eller ikke, liksom? Ville du at det skal være storebroren og få inspirasjon fra den personen, eller er det en person som de bør se opp til, da? Forhåpentligvis så ser vi alle nå hvordan vi kan unngå negative communities og internettpersonligheter. Men i hvert fall husk én ting. Alltid vær kritisk til alle ukjente som prøver å kontakte deg. For det er ikke sikkert at det er den personen de utgir seg for å være. For eksempel, hvis en prins tilbyr deg 30 milliarder kroner, men du må bare sende han 30 000 kroner i transaksjonskostnader, så er det kanskje litt for godt for å være sant. På samme måte, hvis du tror at det ikke skjer insiders aksjehandel i regjeringen, 2 + 2 kan bare være 4. Og gamingkontroll pluss neste episode med foreldrekontroll og aldersgrense i gaming. Vi ses da.